Hallo alle sammen, da Matboksen her. Velkommen til en ny Roblox-video her på kanalen. I dag skal vi spille litt Snowman Simulator. Og som dere kan se, så har jeg spilt litt fra før, for jeg level 37. Jeg har bare blitt skikkelig addiktet på det spillet her, så tenkte jeg, vet du hva, la oss lage en video på det. Så det man liksom skal gjøre her, at man skal bygge en snømann så stor som mulig. Og når snømannen ferdigbygd, så skal man knuse den for å lage flere snømanner og lage stadig vekk større og større snømanner. Som dere kan se, så har jeg mange sånne dyr som følger etter meg, og det er en grunn til det. Fordi dyrene hjelper deg å for eksempel kunne samle mer snø, eller å samle snø fortere, hoppe høyere og gjøre mer skade. For det er ikke bare å rulle snø som man kan gjøre her, man kan også kjempe mot snømenn, pepperkakemenn og jetier til og med. Så vi skal se om vi har gjort det i løpet av videoen også. Og hvis man finner noen candy canes rundt omkring, så kan man bytte inn de mot gull. Og gull bruker man til å levele opp dyrene sine. Som dere kan se, så er den ene pingvinen min level 3. Og jo høyere snømannen din blir, jo mer sølv får du om gangen. Og sølv er denne verdens betalingsmiddel. For du bruker sølv for å kjøpe blant annet nye våpen, nye pets eller nye sleder. Så når du starter i spillet, så har du kanskje bare noen få sølv, men jo større snømann deres blir, når du kan se at min er ganske stor allerede, jo mer sølv får du. Så det lønner seg egentlig bare å spille masse. For jo mer du spiller, jo mer sølv får du. Så det er egentlig ganske kult. Jeg tenker jeg skal prøve å få i hvert fall snømannen min full en gang før vi går opp i himmelen. For du kan se, det er en verden oppe i skyene. Oppi der finnes det blant annet en jetti og en ond pepperkakemann. Og noe helt annet på toppen av tårnet. Jeg tror ikke jeg er helt klar for den øverste kjempen enda, men den kan vi prøve på senere. Og der fikk vi en sledebonus. Det lønner seg å ha sleder. Hvis du har en slede, så får du gullbonus hvert femte minutt, tror jeg. Jeg får kun 1000 gull hvert femte minutt, fordi jeg har den billigste sleden. Jeg har ikke noe behov for å kjøpe en større slede enda, men kanskje kjøper en bedre slede etter hvert. Fordi gratis gull er jo veldig digg. Men jeg føler ikke at 1000 gull hvert femte minutt hjelper meg så veldig. Når jeg får det uten noe særlig problem ved å samle candy canes. Og ja, så kan du kanskje se hvor høyt jeg kan hoppe med alle petsene mine. Dette er ett hopp, jeg kan hoppe skikkelig høyt. Så jeg kan faktisk hoppe høyere enn snømannen min er nå. Det er skikkelig fett, jeg kan bare hoppe rett opp i verdensrommet her. Oh my god. Det var skikkelig gøy, fordi når jeg startet å spille her, så kunne jeg så vidt hoppe over bakken. Og nå kan jeg hoppe helt opp hit, liksom. Uten noe problem. Så det er ganske fett. Men uansett, vi har masse snø å levere. La oss falle ned. Woohoo! Det skiler litt i magen noen ganger, altså når jeg detter ned fra skikkelig høye høyder. Jeg tror ikke dette er nok til å fullføre snømannen min. 86%. Vi trenger litt mer snø. Men snømannen er allerede ganske så stor. Og jeg er nummer to av de som er i den lobbyen her. På antall rebirths. Da er lommene våre fulle med snø, og da kan vi gå tilbake til snømannhuset mitt, eller gården min, og fylle opp snømannen til maksimum. Og da får man en gave. Etter level 5 eller noe, så får man alltid en gave av snømannen. Og du trenger dyrene for å åpne opp de. Jo sterkere dyrene er, jo fortere går det å åpne gaven. Og etter det er ferdig, så kan vi rebirthe snømannen vår. Og da må vi si farvel til denne snømannen, fordi da kan vi starte å lage en ny en. Så la oss trykke på knappen! Og du får også mer og mer sølv for hver snømann du lager. Så neste snømann får vi 31 000 sølv for å lage. Så det er ganske digg med tanke på hvor lite man fikk ved første snømann. Ok, før vi går opp og tar jetien, så skal jeg bruke en del av sølvet mitt på å kjøpe et nytt pet og håpe jeg får noe bra. Så la oss bruke bort alle pengene våre på en epic presang. Det koster 459 500 sølv for den aller dyreste presangen. Og det betaler vi gledelig. Oh my god, jeg fikk en legendary! Oh my god! Jeg fikk en legendary epic! Det er jo helt fantastisk! Dude! Den er sykt bra! 267 damage, 258 jump og 233 sack space. Ok, så jeg kan kun ha med 8 pets, så jeg må putte en i lommeboka, med alt jeg på å si. En i storageen min. Så da må vi ta den som er dårligst. Den her er shiny, så den har en fjerde ting, men den er ikke så veldig sterk, fordi den er liksom gold level eller noe sånt. Hungry bear, jeg tror dessverre hungry bear at du må i bak i sekken. Og så skal vi equippe Snowwolfen legendary epic tire. Oi gud, det koster 2,1 millioner for å levele den opp, men oh my god. Det er dritkult da, Snowwolfen min, jeg elsker Snowwolfen min. Ok, la oss se hvor høyt vi kan hoppe nå. Ok, jeg følte at det ikke var så
Jeg følte ikke at det var så veldig mye forskjell der, men vi kan sikkert hoppe mange ganger. La oss se. Hvor høyt kan vi faktisk hoppe? Oh my god, dude. Kan vi seriøst? Vi kunne nesten komme oss opp til Yetien. Yetien er på den blå der oppe. Det der er ganske sykt, altså. Men jeg har litt snø. Jeg burde kanskje spare litt mer snø, men jeg tror 3000 snø skal holde. Så la oss bare hoppe opp til Yetien. Første gang jeg skulle opp til Yetien, så tok det evigheter for at jeg hoppet fra sky til sky. Nå kan jeg bare hoppe rett opp omtrent. For jeg har så sykt mye jump. Og her har vi Yetien. La oss se om vi kan klare å ta ut Yetien solo. Jeg tror vi burde det. Åh, skal du så med seg? Ja, det var ikke noe problem i det hele tatt. Ikke noe problem å ta Yetien nå. Det var litt verre første gang jeg skulle ta han, for da skadet jeg bare så vidt. Jeg tror jeg skadet han 1234. Og nå skadet jeg han liksom 14.000 per... 14.000 per skudd, liksom. Det var kjempelett. Og jeg drepte Yetien helt alene. Ok, siden det gikk såpass bra, så tror jeg faktisk jeg skal prøve meg mot pepperkakemannen alene også. Jeg tror det skal gå ganske bra, så vi bare hopper oppover, oppover og oppover. Hvis du allerede har sett Yetien og pepperkakemannen, så kan du egentlig bare gå inn i noen sånne portaler som finnes på bakken. Men dette går så sykt fort for meg allikevel, hvis jeg ikke krasjer inn i pepperkaken. Så jeg bare hopper meg oppover. Jeg må bruke denne jump-boosten til noe fornuftig, ikke sant? Åh, nei! Vi holdt på å falle ned, det er ikke bra. Vi kan hoppe enda lenger, vet du. Du, det kan hoppe så sykt høyt. Jeg skulle ønske jeg visste sånn cirka hvor mange hopp jeg hadde. Så jeg prøver å safe meg litt, for jeg vet liksom ikke helt hvor høyt jeg kan hoppe om gangen. Men vi er ganske så høyt oppe, og der er pepperkakeplattformen. Ok, jeg er klar for å defeate den onde pepperkakemannen. Det burde gå ganske fort der også. Han har litt mer liv enn Yetien, men jeg skader han allikevel 14.000 per skudd. Så det burde ikke ta så lang tid. Han har jo 2,5 millioner liv. Men jeg allerede skadet han sånn 25%. Så det burde ikke vært noe problem. Og jeg digger. Og det var så kult at jeg fikk en legendary epic med snowwolfen min. Oh my god, jeg lurer på om jeg er like heldig neste gang, jeg. Målet mitt denne episoden er å få enda en sånn epic pakke. Og så får vi se om jeg får noe bra. Jeg var skikkelig heldig og fikk en legendarisk, da. Oh my god, jeg var så glad for det. Tenk om den var shiny i tillegg. Så den hadde en fjerde ting. Det tror jeg er ganske sjeldent da, å få en shiny legendarisk. Men det hadde vært veldig kult. I så fall, jeg får ganske mye gull og sølv av å ta denne pepperkakemannen helt alene. Jo mer du skyter på pepperkakemannen, jo mer sølv og gull får du. Så hvis vi hadde vært sånn to eller tre personer her, så er det den som hadde skadet pepperkakemannen mest, som hadde fått flest sølvbarer og gullbarer. Men siden jeg tar den helt alene, så får jeg alt selv, og det er ganske digg. Ok, et skudd til. Der er den død. Vi beseiret Bad Batch Gingy Bows. Og vi fikk masse candy canes, samt alt det gullet og sølvet. Så det var ikke verst, altså. Det er en boss enda høyere opp, men jeg tror kanskje det burde være flere enn bare én. Hvis jeg skal ta den. Så vi hopper ned! Vi hopper ned, og så kan vi fylle opp snømannen vår igjen. Woho! Heldigvis går det ganske fort å hoppe ned, da. Og du, nå kan jeg ha så sykt mye snø med meg nå. Nå kan jeg ha 66.000 snø med meg. Det er ganske mye, altså. Jeg tror den legendariske snowwolfen var skikkelig kjekt å ha med seg, altså. Jeg kan ha med meg liksom dobbelt så mye av det jeg kunne før jeg hadde med meg snøulven. Jeg er heldig, altså, som fikk den legendariske snøulven. Der er lommene våre fulle, så la oss gå hjem og plante en snømann, hadde jeg på å si. Jeg lurer på om dette kommer til å være 100% nå, med tanke på at jeg kunne ha så mye mer... Nei, det ble ikke 100%, men det ble 69%. Men da trenger jeg bare å fylle opp en gang til, og så er snømannen vår ready to go. Slay bonus! Der er posen vår full igjen, så la oss gå hjem og fylle på det vi trenger på snømannen vår. Add to snowman! Oh my god, vi blir rike, folkens. Vi blir rike, og så kan vi åpne en ny pakke. Mente ikke å skyte på den, men la oss åpne den. Unwrapping! Så vi bare venter på at de blir ferdige før jeg rebirter denne snømannen. Og der ble de ferdige, og det var sølv de fant. Så jeg har faktisk nesten råd til to gaver. Ok. Det jeg tror faktisk vi skal gjøre er at vi skal få sånn at vi har 900.000 sølv. For da har vi råd til to episke pakker. Og så får vi se om vi får noen flere bra pets. Så jeg bare fyller opp denne her baggen med litt, sånn at jeg får akkurat nok sølv til det. Ok, folkens, da har vi mer enn nok. Oh my god, vi har over 1 million sølv. Det er ganske rått. Da har vi rått i hvert fall to episke gaver. Oh my god, jeg føker jo skikkelig langt når vi hopper.
Det nesten som man hopper for langt noen ganger. La oss gå inn og kjøpe to pakker. Og håpe vi får noe enda bedre enn sist gang. Det skal vel noe til å få enda en legendarisk, men det var så kult hvis vi fikk den som mythical. La oss se. Første pakke, uncommon. I hvert fall bedre enn common. Og det var en ekkel fra før, så det vi veldig fornøyde med. Og så åpner vi en til. Vi fikk en epic da! Det ikke like bra som Legendary, men det dritkult allikevel. Jeg vil si at det var en ganske heldig runde i gaveavdelingen der. Ok, la oss se hva de nye dyrene våre kan gjøre. Vi fikk Sabertooth Tiger og Narwhal. Den har Sack Space 194, den har Collecting 118 og Sack Space. Jeg tror jeg nesten må få på begge de, men hvem skal jeg bytte ut? Nå har jeg jo nesten kun sånne episke på laget. Spiky. Jeg tror jeg må bytte ut disse to, altså. Spiky og Flaky. Shinyen min, sorry Shinyen min, men jeg må nesten bytte deg ut. Jeg må bytte deg ut, for jeg har fått to som bedre. Sabertooth og Narwhal. Nå kan jeg ned til 3000 snø. La meg bare se hvor mye jeg får på en samling. Jeg bare veldig nysgjerrig. Da finner du hvor mange snøballer jeg får på en samling nå. 6000. Ok, det var ikke så veldig mye. Det var ikke så mye. Jeg tror jeg må prøve å få noen pets som har mer i collecting. Men ok, folkens. Det var alt jeg hadde for denne episoden av Roblox Snowman Simulator. Tusen hjertelig takk for at dere så på. Husk å abonner på kanalen, like videoen og kommenter nedenfor. Så ser jeg dere i neste video. Ha det bra!